Ja, Torkel, da er det klart for NTNU Stjørdalsblink, og vi skal opp mot det ypperste av det Trøndelag har å by på toppfotball. Hva forventer du av kampen? Nei, dette blir showkamp. Dette er kanskje de to beste lagene i tredje divisjon i Trøndelag, så jeg forventer morsom fotball, bra spill, begge lag og jevn batalje. Kampen er flyttet til Abrahallen. Hva det skyldes? Det skyldes streik av en eller annen fagforening, så vi ble ansett som streikebrytere hvis vi tok kampen på det kommunale anlegget i Parade. Og da ble kampen flyttet hit av de grunnene. Og det synes vi er bra eller dårlig jobb? Ja, streiken får være som du vil, men vi hadde hatt en ørlite favorittstempel med Lade Sand i dag, men Abrahallen, det er kunstgress. Vi skal spille bra ball, selv om Blink må anses som favoritter i dag. Laget? Laget er Schwenke bakfra. Jeg på høyrebekken sammen med... Er du på venstre? Nei, jeg er på høyrebekken. Du er høyre nå? Sjuan, Faus og Siv på venstre. Eddie sammen med lillebror på defensiv. Så har vi Laksen på venstre. Rocco i midten, han skal leke seg. Og Holt til høyre, siste kamp på de to siste gutta. Og Rissing på topp. Hva taktikk legger vi opp til i dag? Taktikk i dag, det blir... Vi skal spille fotball. Vi skal rulle ball som hva faen. Jeg regner med at Blink er et fysisk lag. Og vi skal ikke la dem få bruke fysikken. Så vi skal løpe, rulle ball og la dem bli slitne. Hva er Blink god på? Blink er god på... De er veldig kollektive. Jobber tysk fotball, maskin. Det er et lagmaskin. Flere spillere sa siste kampen i dag. Har du spesielle forventninger til deg? Ja, jeg regner med at alle de som spiller sin siste kamp skal blø litt ekstra i dag. Og det er? Det er meg selv, sammen med Rocco og Holt spiller siste, og Rissing på topp. Og Rasmus skal også komme inn og blø litt for drakta i sin siste kamp. Har du tips? Tips i dag? Jeg tror det blir målrikt. 5-1, gjorde det. Så er det jo sex- og singelliv-party i byen i kveld, og gutta skal jo ut og rope singel og grus etter kampen med seier. Hva forventer vi av festen etterpå? Nei, Kuvi han har lovt steiking av ytterste grad. Så det høres bra ut at det er sex og singelliv. Passer bra i dag. Men at damen da er på sex- og singelliv-fest og har fått i seg litt champagne og sikkert er litt yr og åpen for det meste, er det bra eller dårlig for gutta her som vanligvis ikke er vant til sånn fiskeoppdrettanlegg, fiskemuligheter? Det kan bli litt kokk i dag, ja, men det skal bli gøy. Det skal bli høy partyfaktor i byen i dag. Men først må seieren sikres. Først må seieren sikres, men det gjør den.